Dere har fått penn og papir. Vi skal gi dere en medieoppgave. Okay. Det var det at det er blankt mitt ark også, så jeg vet ikke, nå skal det skje et eller annet her. Du vet ikke? Jeg vet ikke. Oppgaven er... Nå skal du høre, Ivar. Og Erik Antti har fått mikrofon om dette. Jeg har fått mikrofon, og da kan det bare gå galt. Men uansett, kveldens tema, det gir seg selv, det er jo deg. Ja. Takk. Jeg har drevet en grundig research for å finne fram til låter som du er på et eller annet vis opphavsmann til. Oi. Så her kan det komme mye rart. Det er oppgaven. Fem låter som alle kan knyttes til denne Ivar-dyre. Det skriver jeg også, kanskje. Du må gjerne være med og gjette. Ok. Jeg tror det er rått parti. Jeg tror jeg har 3,5. Den du vet. Jeg ikke helt sikker på den fjerde, gitt. Nei, det trodde ikke jeg. Ja, det er nok den engelske versjonen som jeg har fått komme med på, tenker jeg. Ja. Ok. Da legger vi opp... Hvor mange har du i dag? Jeg har 5. Hvor mange har dere? Har du alle 5? Ja. Og den første, Gisle Børge? Vitalux. Vitalux, ja. Første gang gitt ut sånn på Ole Edvard Antonsens plate. Ja, det er riktig. Ja, ok, greit. Vitalux, ja. Så, Maria, har vi... Så har vi vel Alt for Norge, tenker jeg. Ja, den var så vidt jeg greide på slutten der, ja. Og så var det selveste Randy Crawford med Lava og... Ja. You. Og så har dere Vent ikke legg på, og det er jo Kjetil Stokkan. Eller So, eller hva det er. Og dere har... Romeo. Og det er jo også Kjetil Stokkan. Ja. Men somebody translated it to Time to Ramble and Roam, Romeo. Du ser, vi skrev det først, for så du ser det. Romeo, Romeo. Ja, du skrev det først, men så strøkte du ut. Ja. Så tror du du skal få for det du strøket om nå. Kan vi prøve i hvert fall. Ja, og hva er det? Siste er Invisible Man. Ja. Ja, det er det vel. Ja, den er jo, men den er jo helt lik. Ja, den du vet, sier Andrine. Det var The Invisible Man, og det betyr at dere har 1, 2, 3, 4, og dere har 1, 2, 3, 4. Ja, det er helt likt, jo. Det var noe som svarte med. Ja. 4, 4 og 5, 7.